Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty 4 Modern Warfare Campaign-modus. La oss fortsette. 15 years ago, Ukraine, Lieutenant Price. Kan jeg få lov til å... Der, ja. Too much radiation. We'll have to go around. Follow me and keep low. Careful. Fun. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man. Jeg tror det her det oppdraget som jeg og Atle spilte. Jeg tror vi spilte Call of Duty både Warfare 2, ja. Vi spilte det også, men jeg tror vi spilte det her. Oppdraget her også, faktisk. Jo, jeg tror det. Contact. Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in other ghillie suits. Take one out when the other's not looking. He's down. Good night. Yeah. We got that shite. Yes, we did. Yes, we did. Don't even think about it. Wait there. Tango by the car. Take him out quietly, or just let him pass. Your call. Okay. Go. Move up. Oh. Han bare, hæ? Akkurat som han duden der nå, nesten så han bare, shit. Kommer du, eller? Hva? Hallo? Faen ble det han, da? Der, ja. Faen, til og med jeg kan ikke se deg, mann. Du er så sneaky! Han bare, en gang jeg sa «Don't move», jeg bare «Hå!» «You have a shot on the lookout.» «Hva? Lookout? Han?» «Ah!» «Nei!» «Jo!» «Vent da.» «He's in the tower.» «Ja, han.» «Beautiful.» «Yes.» «You gotta get approaching from the north.» «Take him out quietly, or just let him pass.» «Your call. Tango down. Go.» «Let him pass?» «That's funny.» Nei, aldri. Så jeg burde lett å ta det, så selvfølgelig skal jeg det. Jeg tror det var det oppdraget jeg med Atle spilte en gang. Ja, det er det. Jeg kjenner igjen den kjerka her også. Alt er egentlig på den mappen her. Very nice. Gikk ut her, ja. Stemmer. Jeg tror det var noe sånt at vi prøvde det her på det vanskeligste eller noe. Nei. Var det jeg som løpte? Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows. That was close. Let's go. Game saved. Jeg har ikke prøvd remastered versjonen av det her, det er jo bare at det ser bedre ut, altså, men vurdert faktisk å skaffe det til PlayStation 4 eller noe. Det har vært litt tøft. Nå? Shit. Oh shit. Shit. Ja, men de kommer jo rett mot oss, jo!
Den stoppa. Japp! Japp, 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 jeg dør. Faen. Han var liksom så jævlig nærme, og så plutselig bare stoppa tanksen, og da skjønte jeg bare, ok, det her, nå er det et eller annet som går galt. Hvis jeg holder meg rett ved han, da. Da skal jeg seriøst ligge oppå det. Jeg håper at det går bra, da. Jeg kommer inn! Jeg kommer inn! Når vi ser om jeg er nøyaktig der hvor du er, så må det gå bra. Ok, jeg ligger oppå deg nå. Jeg er inne i rasølet ditt nå. Så hvis vi blir tatt, så er det din skyld. Han kommer liksom rett mot oss da! For faen da! Det er liksom... Nå lå jeg seriøst rett opp på den, allikevel så... Fytti faen. Ok, hvis jeg krabber bortover her da. Men gidder jeg ikke om mamma han, ass. Bare få meg drept. Ligger du borti der et eller annet sted? Jeg går bort til det treet her i stedet. Faen, de er overalt, ass. Radio, shit! Han kommer rett mot meg, ass! Fuck! Au! Au! Hva nå skjer? Jeg dør igjen, ja. Helvete, your action skatt. Ja, men hvordan faen? Unnskyld meg, men hvordan faen skal jeg komme? Du har jo sett hver jævla gang. Vi kan prøve å krabbe bort hva her, da. Nå prøver jeg venstre, nå prøver jeg høyre. Faen, altså. Try to anticipate their movements. De kom... Det er liksom... De er for mange! Fuck's sake. Se, det er liksom... Fuck, jeg vet ikke hvor jeg skal gå, ass! De er for nærme! Seriøst! Åssen... Åh, herregud. Jeg skjønner ikke, de er så fuckings nærme hverandre at det går ikke an å komme seg imellom de, og så blir vi sett hver jævla gang. Nei, jeg ser det sånn ut til å slå opp det greiene her, liksom. Det er ikke så lett når de beveger seg så fuckings nærme hverandre. Da går jeg gjennom her. Her er et lite mellomrom, hvertfall. Nei! Vi blir sett igjen! Seriøst, hvordan faen? Hva heter oppdraget her? Hva heter oppdraget her? Fallout capen min, hvordan? Fytt i helvete, jeg skjønner ikke, ass! How the fuck? Det skal jo ikke være så fucking vanskelig. Det er et eller annet jeg gjør feil, så jeg vil bare finne ut hva det er for noe. Follow... Macmillan. Sikkert.
Sikkert flere som har slitt i. Skal bare se oss ned gjør det greiene her, så skal vi få det til i den videoen her også. Det irriterer meg at jeg ikke får det til. Er det bare det at jeg beveger meg, liksom? Kødder du? Ok, nå skal jeg ligge oppå han, og så være helt... Ikke bevege meg i det hele tatt, fordi jeg har gått forbi. Skal vi se om det går. Er det bare fordi jeg beveger meg litt, liksom? Du kødder! Ok, da prøver vi det. Når han ligger stille, så prøver jeg å ligge helt stille. Nå blir gøy rassøret ditt igjen. Skal du... Ok, nå ligger jeg helt stille. Nå ligger jeg nesten nøyaktig hvor du ligger. Seriøst! Det går jo inn i meg, det er sånn... Faen, altså! Jeg kan ikke bevege meg, og de går inn i meg. De går jo så nærme hverandre at det er jo liksom... Åh, jeg blir frustrert, ass. Han andre gjorde det, han lå jo så å si oppå han, og likevel så gikk det bra. Shut the fuck up. Du går inn i deg, for faen. Legger jeg meg her. Se han til høyre der nå, han kommer alt for nærme. Han går til å se vår skjeen. Han går inn i deg nå. Ok, kanskje ikke. Blisballa må jeg klare den delen her. Så han går nesten inn i deg, det er sånn... Du har nødt til å ligge nøyaktig på høyre, eller på venstre siden hans da. Åh, endelig, futt i helvete. Kommer det flere? Han ligger stille, så da ligger jeg stille. Endelig. Fytte helvete. Jeg måtte ligge nøyaktig på ett sted. Du kunne ikke velge hvor det stedet skulle være. Du måtte enten vite det, eller finne ut av det. Fytte helvete, ass. Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view. Without alerting the rest isn't going to be easy, but then again, neither is sneaking past them. Your call. Nei, de folka her tror jeg er litt mange. Du skal prøve å snike oss forbi, jeg. Står en jævel der også, ja. Det går liksom i den retningen vi skal krabbe, da. Gjør ikke det? Jo. Kommer det en fyr bak nå, tror jeg. Hva faen er det du gjør?
så dårlig på sånn sneaky shit, ass. Holy shit. Men der måtte du ligge en sånn jakt i sted for ikke bli sett, ass. Det var helt sykt. Mange ganger jeg egentlig dabba der. Og det her gjorde vi liksom Atle, med Atle feilfritt. Fytt jævlete. Jeg husker vi sleit med det, ass. Både på Modern Warfare 2 og... Hva er det? Og det oppdraget her. Det var vanskelig, for vi skulle liksom klare på det beste også, for det var... Tre stjerner var normalt. Og så var det fire var hard, og... fem var very hard, eller noe sånt nå. Vi prøvde å få fem stjerner på alt. Mofa. Ja, hvor mye skal vi... Hvor skal vi krabbe her, da? Bam, ba, bam, bam. Stay in the shadows. What? Oh shit. Stay back. Stay low. He's mine. Oi, Susie. Treffet ikke engang. Han stod der, men... Hva faen var det? Herregud, han slo han der, og så ble han slått ned der, liksom. Wow. Hold up. Wait here. What the... Wow. Forward area clear. Go. Nå? Kommer du? Patrol coming this way. Stay back. Her? Nå? Åh. Oh. Oh, fuck. Åh, oh, fuck! What the s... Fuck. Kommer han igjennom her nå? Jeg hører fotrinn da. This way. Let's go. Det har vært veldig kleint hvis det hadde vært han, fyr som jeg spiller, som måtte nyse der. Ok. Nei, åh, shit. Det var faen meg riske, ass. Ingen som vårt. Mr. Poof! Shit. Hvordan faen så han ikke vårt der? Da kikket vi rett på vårt, jo. Fristans. Er det fristans å bare ta inn i beinet på den der? Vi har ikke sett for seg da. The fuck? Wow. Du faen meg god. Oh shit. Åh! Oh!
fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position. Okay. I got him. Jeg renner han jeg så der oppe, han der. Beautiful. Shit, de falt ned. Han falt høyt, ass. Forhåpentligvis var han dev da, før han traff bakken der. Jeg traff han i brøstet da, der ligger han. Han falt høyt, ass. Damn. Area clear. Don't let your guard down. We're not there yet. All right. Stop. Dog. Leave it alone. It's a wild dog. Spiser menneske? Han spiser han fyren her, altså. Doesn't look too friendly. Keep your distance. No need to attract unnecessary attention. Merkelig at de kan høre vårt da. De har jævlig god hørsel. La den lukte av vårt. Ja. Sorry, jeg var nødt. Flere stykker. Å, helvete. Ja, men jeg prøvde jo å redde den jo! Ok, vi prøver å snike oss forbi den igjen. Nei, den er grei. Jeg prøvde å bevege meg så langt unna som mulig da. Hvis jeg krabber her eller noe. Nei! Jep. Det kommer igjen, ass. Lykke til! Fuck! Dæven, det er ikke... Det er nesten ikke greit, ass. Shit! What? Jeg trykte jo på E! Jeg trykte på E! Bare skyt den. Vi kommer uansett. Fuck him. Nå trykte jeg på E! Hvorfor? Hva faen? Jeg må gjøre det på nøyaktig perfekt tidspunkt. Au! Fuck you. Det er ikke snille bikkjer! Helvete! Shit! Look at this place. 50,000 people used to live in the city. Now it's a ghost town. Never seen anything like it. 50,000? Damn. Move. Det var vårt. Hvis ikke så... Kan hende han så meg. Ok, jeg tror ikke det var vårt. Det var en veldig merkelig at ikke han så meg. Jeg bare, ah, det er folk av våre. Nei.
planlagt det er det oppdraget, da. Tenkte jeg skulle få med det i en video, men det... Videoen er 25 minutter så langt. Fuck it, da får det bare bli en litt lang video. Nei, det der, ja. Yes, folkens, da tror jeg vi skal ta avslutte den videoen her. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så definitivt legge igjen en like. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg, så kan dere også abonnere. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.